takk. Jeg glad for at Åsne nå gikk igjennom noe av det store bildet som knyttet til Verdenskommisjonen og til bærekraftig utvikling, og også forteller oss mye av det som ikke har skjedd, og som vi alle kan gremme oss over at vi ikke har klart bedre enn vi har. For i dag, og det temaet jeg har i dag, er lagt opp snevrere med sikte på 15, og med sikte på nettopp fra Lima til Paris. Så jeg vil altså ikke gå inn i alle de temaene, sentrale sådanne, som Åsne nå oppsummerte. Og bare vann, mat, natur, alt sammen er selvfølgelig helt sentralt, det påvirker, klima påvirker det så sterkt, og vi er så avhengige av de ressursene for å kunne hindre en fortsatt fremrykking av fattigdom i mange land. Vel, takk til Agenda for at jeg ble invitert hit i dag. Og klima og klimapolitikk er noe som jeg har arbeidet med siden midten av 80-tallet, og som ikke har sluppet meg siden. I ulike roller så jobber jeg fortsatt med det. Det er et tema som ikke minst i dette viktige året 2015 vil stå på dagsorden både ute og hjemme. Som mange av dere kanskje har merket til, konsentrerer jeg meg fortsatt om det internasjonale. Og jeg unnlater å gi meg konkret inn i den mer spesifikt norske debatten. 2014 var det varmeste år i historien som noen gang har vært målt. Siden verdens land på relativt kort tid maktet å få vedtatt klimakonvensjonen på Rio-konferansen, ganske imponerende egentlig, så i 1982 så har vi hatt en lang rekke internasjonale konferanser, hvor Kyoto-protokollen fra 1997 til dags dato står som det sterkeste uttrykk. I ettertid kan vi se på 90-tallet bredt sett som mulighetenes og oppbruddets tiår. Verden var i forandring med sterke, positive så vel som negative utslag, som vi ikke hadde sett komme bare få år i forveien. Men vi må også si at årene etter århundreskiftet har vært preget av rykk og napp, framgang, men også tilbakegang. Og mange har underveis gitt uttrykk for tvil om klima rett og slett er en for stor utfordring. Det er jo en umulig tanke. Vi har intet alternativ til å arbeide oss frem til en global løsning på det vi faktisk står overfor. Jeg er sikkert som de fleste av dere en sterk tilhenger av forhandlinger innenfor rammen av FN, hvor alle land har rett til å være med. Men når alle må være enige, er det dessverre slik ofte at de som vil minst, bestemmer mest. Det som opptar oss alle i år er utsikten til å komme fram til en bindende og effektiv avtale i Paris mot tampen av året. Og det haster, det vet vi. Det mangler fortsatt likevel ikke på pessimistiske stemmer. Men jeg vil gjerne understreke her i dag at verden står langt bedre rustet, og det er større grunn til å ha håp på dette området enn på veldig lang tid. De seneste årene har jeg deltatt i en gruppe av eldre, som for å være tydelig på det heter rett og slett The Elders. Det navnet er laget av Nelson Mandela, som kalte oss sammen, og som utpekte erkebiskop Desmond Tutu til å være vår leder. Og det var han de første 6 årene. Nå er det Kofi Annan som har påtatt seg ansvaret, og han skrev det følgende i sitt julebrev i desember. Alt for ofte vil ledere være opptatt av de saker som er nærmest, mens de mest alvorlige problemene ofte er mer fjerne, både i avstand og i tid. Hvis vi ikke klarer å takle klimaendringene, vil de verste effektene bli påført fremtidige generasjoner og fattige land langt fra de globale maktsentra. Dette er dessverre en observasjon basert på smertelig erfaring midt i verdenssamfunnets sentrum. Klimapolitikk blir av mange oppfattet som et onde eller en byrde på kort sikt.
Den er ikke nødvendigvis en stemmesanker i land når det skal stemmes. Eller noen vinnersak for øvrig i land der det ikke stemmes på den måten vi kjenner det. Så dette illustrerer også alvoret. Så hva er klimapolitikk? Ja, det er selve rammeverket for all politikk i dag. Og målet er at utslippene av alle farlige klimagasser må ned. Vi står overfor et globalt problem som krever globale løsninger. Det er klimapolitikk, er bærekraftig utvikling satt ut i praksis. Langt på vei må vi klare mye av det som Verdenskommisjonen sa for å takle klimaproblemene. De henger nært sammen. Men bildet er i stadig endring når vi leter etter tiltak som er mulige og effektive. Kanskje er den sterkeste driver innen klima den teknologiske utvikling og troen på denne. Heldigvis er det i stadig større grad mulig å imøtekomme menneskenes behov uten å varme opp kloden og true liv på jorden som vi kjenner det. Det er mulig hvis vi bare gjør det. Hvorfor er det så grunn til å stå her i dag og gi uttrykk for en optimisme som i tidligere år måtte bygges på et tynt grunnlag? Ja, jeg vil i dag særlig fremheve tre forhold. For det første, USA og Kina er blitt enige om en avtale om at de begge skal redusere sine utslipp. Ikke samtidig, heller ikke med en gang, men likevel. Dette er noe helt nytt. Det er nytt fordi selv om Kyoto-protokollen og klimakonvensjonen ga oss et felles rammeverk, så skapte det også et skisma som har preget forhandlingene hele tiden siden. Helt fram til nå. Dette skillet går mellom de såkalte Annex 1-landene, det vil si de opprinnelige industrialiserte land, OECD pluss tidligere Sovjetunionen i hovedsak, og på den andre side alle andre land. Det skisma har gått ut på at de mange, flertallet, og jeg vil si i tråd med hva Verdenskommisjonen sa, de som altså ikke ble annex i en land, de definerte reduksjoner i klimautslipp som vårt ansvar, og ikke deres. Jeg tenker ofte på det at analysen i midten av 80-årene, slutten av 80-årene, som vi gjorde, den analysen ble foretatt i en helt annen verden i dag, når det gjelder økonomien og utviklingen. Så i dag er jeg ikke i tvil om at vi ikke kunne ha skrevet de tingene vi skrev, om at det er de rike land som må ta ansvar og som må redusere sine utslipp og som må dele sine ressurser for å skape utvikling i de fattige land. Det var hovedgrepet når det gjaldt hva må vi gjøre. I dag er det blitt en så stor forandring at det budskapet holder ikke. Det er sentralt, men det er ikke nok lenger, på grunn av den utviklingen vi har hatt. Men jeg skal si litt mer om det. Kina og de store folkerike landene i Asia, særlig, har sterkt insistert på å bli betraktet som utviklingsland i klimasammenheng. De har også hatt følge av store, fremvoksende økonomier på andre kontinenter. På mange måter har mange store og folkerike u-land med sterk vekst i økonomien så valgt å skyve Kina foran seg. Men denne posisjonen blir nå undergravet. Dersom Kina kan påta seg å både legge og følge en plan for å snu utslippsvekst til reduksjoner, så er det ikke lett å se hvordan andre land fortsatt skal kunne hevde at dette ikke er deres ansvar. Kina har indirekte sagt at Kina ikke lenger hører hjemme i den gruppen av utviklingsland som ikke har villet høre om det felles ansvar, også innebærer at de faktisk må bidra selv gjennom å gjøre noe med sine egne utslipp. Så kan man med rette hevde at de planer som er fremlagt i avtalen mellom USA og Kina ikke er nok til at vi vil nå 2-gradersmålet. Så det stemmer.
Men det er tross alt den første avtalen mellom USA og Kina, de to største økonomiene i verden, og som er opphav til om lag 45% av globale utslipp. Vi kan si at disse to land har det i sin makt å ødelegge det globale klimaet, men de har det også i sin makt å bevare det. Nå, for det andre. EU har fått vedtatt sin klimapolitikk fram til 2030. Rett nok er EUs andel av totale utslipp synkende. Dette vet vi jo fra hele omtalen av Kyoto-protokollen, som omfatter EU-landene og som har en stadig synkende andel av verdens utslipp. Men poenget er at presset på alle andre til også å bidra ville blitt svekket om EU hadde valgt å senke sine ambisjoner. De økonomiske vanskelighetene i Europa, den bekymringsfulle arbeidsledigheten, kunne jo ha svekket europeiske lederes politiske handlingsrom, nettopp i klimasaken. Så EUs fortsatte og høye ambisjoner, sammen med nye toner fra USA og Kina, er nå med på å opprettholde presset på de mange andre voksende økonomiene i verden. Og EUs politikk er jo igjen langt på vei en funksjon av at store og viktige land satser så sterkt på overgangen til fornybar energi. I Tyskland alene er det nå installert om lag 35 gigawatt vindkraft. Det gir ca. 10% av landets energibehov, eller nei, elektrisitet, strømbehov. Det er klart at med en slik utvikling og med en enorm utbygging i Kina, som nå er installert om lag 100 gigawatt, så vil teknologien også bli billigere og mer konkurransedyktig. Og dermed vil den globale etterspørselen, for eksempel etter vindmøller, øke over tid. Her bidrar også det regionale systemet for karbonprising. Det europeiske kvotesystemet var og er et pionerarbeid. Vi har grunn til å være kritiske over hvordan det funker nå, men fordi problemet er et altfor høyt antall utslippskvoter. Så blir kvoteprisen altfor lav, og effekten av systemet mye svakere enn det burde ha vært. Hvis de europeiske kvotene blir for billige, svekker det kraften i våre europeiske forventninger om at andre land og regioner innfører effektive kvotesystemer. Så her må vi stille sterkere krav til EU. Det må koste å slippe ut klimagasser, og det koster i dag, men altfor lite. Derfor må EU være drivkraft og opprettholde denne rollen. Men vi må altså være på vakt mot at slike tiltak kan bli svekket. Og da har Norge en rolle å spille inn mot EU også. For det tredje, tilsagnene om innbetalinger til det grønne klimafondet har økt kraftig. Det er den tredje positive tingen som har skjedd. Samlede nasjonale bidrag har nådd det foreløpige målet på 10 milliarder US-dollar. Og det norske bidraget til dette er nå betydelig. 1,6 milliarder kroner i perioden 15-18. Og det er bra. Særlig gledelig er det at land bidrar nå til dette fondet som ikke tidligere har gjort det. Vi ser at land som har vært eller presentert seg som utviklingsland, nå står på listene over bidragsytere. Meksiko, Panama, Indonesia, ja, også Mongolia er nå bidragsytere. Dette øker selvsagt trykket på andre utviklings- og mellominntektsland. Det gjør igjen at skillet mellom anneks 1-land og resten av verden ikke kan opprettholdes som før. Og det virker sammen og i tillegg til Kinas politikk, nye politikk. Det gjør fondet til mye mer av et felles internasjonalt ansvar og anliggende. Mens et stort antall land hittil i hovedsak har tviholdt på dette skillet, så sprekker det nå opp. Så fra nå av blir det ikke så lett, for det er ingen vei tilbake. Og det er bra, for som dere vet, alt henger jo sammen med alt. I den siste uken har vi også sett tilnærminger mellom USA og India som gir nytt håp om et samarbeid
omkring bærekraftig utvikling og energi og klima, som igjen kan bidra positivt i forhold til klimaforhandlingene og Paris. La det likevel ikke være tvil. Hovedansvaret for klimaproblemene ligger fortsatt på Vesten og de store industrilandene og økonomien. Det må vi også legge til grunn fremover mot Paris. Men jeg tror stadig flere nå ser at det ikke vil nytte om vi ikke kommer ut av skyttegravene og så deltar etter beste evne i den globale debatten. Og etter den, i den internasjonale byrdefordeling som vi alle er avhengig av. Lima markerte et viktig skritt fremover. Medlemslandene skal komme med sine innspill vedrørende klimaforpliktelsene frem mot 2030 i løpet av første kvartal 2015. Kraven er blitt strengere ved at alle på denne måten må synliggjøre sine forpliktelser, og koblingen mellom det nasjonale og det internasjonale er blitt sterkere. Så langt har Norges engasjement i klimaforhandlingene vært i samsvar med det norske målet om 30% reduksjon innen 2020 sammenlignet med 1990-nivå. Viktige skritt er også blitt tatt på andre områder som har klare koblinger til klimaforhandlingene. Jeg har nevnt det grønne klimafondet. Man er kommet langt for å bli enige om hvordan tiltakene som nå må gjennomføres for å nå klimamålene også skal finansieres. Et annet sentralt tema. Men det er fortsatt et stort gap mellom utviklingslandenes forventninger om bidrag fra vestlige industriland og det som så langt ligger på bordet. Grønne sertifikater er ikke løsningen, men et svært viktig virkemiddel i tillegg til andre finansieringsformer. Og de erfaringer vi har til nå viser at begrensede offentlige innsatser kan brukes til å utløse betydelige strømmer av privat kapital. Hvor mye privat kapital som skal være en del av løsningen på klimaspørsmålene er fortsatt uavklart, og her er det fortsatt delte syn. Jeg tror det vil bli vanskelig for min del å komme i mål hvis ikke private finansieringskilder også blir en del av forhandlingsresultatet til høsten. Det er ikke tvil om at investeringer i morgendagens energiforsyning og morgendagens produksjonsprosesser i all hovedsak vil komme fra private midler. Og energi står her helt sentralt i all utvikling. Bærekraftig utvikling er ikke mulig uten bærekraftige energiløsninger. Staten og andre myndigheter må utvikle rammebetingelsene, og de må virke som insentiver til investeringer som påskynder de teknologiske omleggingene som her er nødvendige. Et annet uavklart spørsmål er hvor mye olje og gass og kull som kan forbrennes innenfor rammen av 2-gradersmålet. En studie i magasinet Nature tar for seg dette. Den konkluderer med at 2/3 av fossile brennstoffreserver må forbli liggende hvis global oppvarming skal begrenses til 2 grader. Nå har disse forskerne ikke bare sett på hvor store mengder forskjellige typer av fossilt brennstoff som kan utvinnes i et scenario hvor 2-gradersmålet møtes, men også hvilke geografiske områder det da vil lønne seg mest å utvinne dem fra. Og jeg går ikke lenger i denne diskusjonen, for her har vi noe som mange er opptatt av akkurat nå, og som har mye med norsk politikk å gjøre. Den kraftige oljeprisreduksjonen vi har sett siden i fjor, vil selvsagt også ha innvirkninger på hele dette bildet. Spørsmålet er, for jeg vil gjerne at man skal balansere litt en del av debatten her, spørsmålet er hvor lenge dette prisnivået vi nå har varer. Framtidens oljepris er den store ukjente, men vi kan ikke regne med at dagens priser vil holde seg i årevis framover. Uansett er det helt sentralt at forskning, utvikling og utbygging av fornybar energi fortsetter sin sterke fremgang, for det har vi sett, og at politikk og insentiver rettes inn mot å støtte en slik utvikling globalt. I et scenario der fornybar energi risikerer å få svekket sin relative konkurransekraft. Selv om vi i den norske debatten er bekymret for prisutviklingen og hvordan dette
kan påvirke norsk økonomi, så har prisnedgangen som kjent også en del positive sider. Særlig for oljeavhengige økonomier som nå betaler mindre for sin import. Og jeg mener at de land som subsidierer olje og bensin nå har en gylden mulighet til å slutte med det. Til å avvikle subsidiene rett og slett. Frigjøre midlene til viktigere samfunnsnyttige formål. Så vil spørsmålet selvsagt være hva som skjer hvis oljeprisen og når eventuelt oljeprisen igjen stiger. Men forhåpentlig vil i alle fall en del land komme ut med varige subsidiekutt i sine petroleumsprodukter. Slike subsidier er jo ganske enkelt en form for negativ karbonprising, som ikke hører noe sted hjemme i dag. Verden får neppe en bedre sjanse til å bli kvitt dette. Så hvor er Norge i denne sammenhengen? Langt fremme i klimaarbeidet. La det ikke være noen tvil om det. Dette har jeg også sjekket. Hva mener folk rundt omkring i verden om dette? Ikke hva mener man alltid i Oslo eller i Norge. Våre utslipp er selvfølgelig for store, men de er relativt sett lave i en internasjonal industrilandssammenheng. Vi har et erklært mål om å være karbonnøytrale innen 2050. Vi har for lang tid siden innført innenlandske avgifter på utslipp. Og vi har verdens høyeste oljeskatt. Og vannkraften, den viktigste energikilden hos oss. I tillegg har vi flest elbiler, noe som mange synes er spennende, i forhold til innbyggertall. Det satses på kollektivtilbudet, selv om vi ikke er best i klassen på det området. Og vi bidrar for å redusere avskogingen internasjonalt gjennom skogfondet. Internasjonalt har Norge lenge spilt en aktiv rolle og vært en pådriver for å fremme klimaavtaler i regi av multilaterale organisasjoner. Små og mellomstore land har en felles interesse i å løse globale utfordringer innenfor en multilateral ramme. Og Norge samarbeider tett med ulike forhandlingskoalisjoner utenfor de formelle forhandlingene. Dette har jo gradvis utviklet seg til å bli en viktig del av det som påvirker situasjonen. Og Norge har vært spesielt involvert i å bygge tillit mellom disse landene og bidra til å flytte forhandlingene fremover på den måten. Så er det slik at de eksisterende, gjeldende delmålene i klimakonvensjonen per i dag ikke er tilstrekkelige til å oppfylle dens endelige mål. I klimapanelets femte rapport, IPCC, anslår de at for at utviklingen skal være i takt med 2-gradersmålet, så må toppen av de globale utslippene være nådd allerede innen 2020. Og så må de reduseres kraftig i perioden etter 2050 i sammenlignet med 2010. Og deretter må utslippene være negative. For å styrke den globale muligheten til å nå målsettingene, så ble verden i Durban i 2011 enige om å utvikle en protokoll eller annet juridisk instrument, eller et avtalt resultat med juridisk kraft. Her ser dere forhandlingene slite med formuleringene. Men det skulle være i tråd, med konvensjonen og disse forpliktelsene, og det er viktig, skulle gjelde alle parter. Durban ble derfor på mange måter et viktig gjennombrudd og vendepunkt i klimaforhandlingene. Så ble det utarbeidet en arbeidsplan for å forbedre tiltakene før 2020. Det er også viktig, for tenk hvor mye som skjer fra Durban og til 2020 før vi har en avtale som gjelder. Så protokollen og arbeidsplanen utgjør det vi kaller Durban-plattformen, og som gjelder inntil man får et vedtak i 2015, og som dere vet gjelder først for 2020. Og nå gjelder det å presse alt hele tiden på det som skjer her og nå, og i de kommende år, før vi har avtalen, fordi det haster så at alle må ta det alvorlig. Og det ser man at debatten i Norge illustrerer, at politiske partier er opptatt av den aktuelle klimapolitikk i forbindelse med hvert eneste budsjettforslag
og hvert eneste år for å prøve å styrke vår egen innsats. Men vendepunktet kom jo fordi at partene erkjente at man har at klimaendringene faktisk representerer en presserende og potensielt irreversibel trussel mot alle samfunn, og at dette krever handling fra alle parter. Dette er jo helt sentrale begreper og ord i det som skjedde i Durban. Og man erkjente i Durban også at det globale omfanget av klimaendringer krever et bredest mulig samarbeid med alle land, og at alle må bidra for et effektivt og hensiktsmessig svar. Etter Lima er nå alles øyne rettet mot Paris. Og hva må en sånn avtale inneholde? For det første, at formålet er å innfri 2-gradersmålet, som er det viktigste og kanskje på en måte eneste reelle resultatet fra København. Et felles mål som nå står ganske sterkt verden over. For å nå det målet må vi forholde oss til et karbonbudsjett som er realistisk for å nå målet. Og det betyr at avtalen må inneholde klare og konkrete forpliktelser til en grunnleggende dekarbonisering. Avtalens hovedmål må være å sette kursen for dette, og i et tidsperspektiv som går langt forbi 2020 eller 2030. Og det er også viktig at avtalen bidrar til å fremme bredere partnerskap med hele den private sektor. Frivillig sektor, industri, finans og forsikring er sentrale deltakere for å oppnå fremtidsrettede og bærekraftige resultater. Slik vi ser at det franske vertskapet også nå legger opp til for Paris. Fra vi fikk det skjellsettende vedtaket i Rio i 1992, som ga oss FNs klimakonvensjon, har vi opplevd altså både fremgang og skuffelse. De er også kommet sterkt til uttrykk hver eneste gang partsmøtene har vært holdt under klimaforhandlingene og konvensjonen. Som i mange andre internasjonale prosesser så har det likevel også vært noen framskritt. Tross all kritikken og tross all pessimismen. Men vi har måttet være villige til å se de fremskrittene som faktisk har vært der. Og derfor har jeg valgt i dag å trekke frem det jeg mener er noen positive tegn i tiden. Tegn som jeg tror ikke vil forsvinne. Dette er ting som ikke kan bringes i revers. Livet har lært meg at dersom man gir opp på forhånd, så har man tapt. Mange av dere kjenner det kinesiske ordtaket om at det er bedre å tenne et lys enn å forbanne mørket. Det ble tent noen lys i 2014. De brenner ikke ut. Takk for oppmerksomheten. Det er tid til noen spørsmål fra salen. Det er to mikrofoner som går rundt, så jeg lurer på om dere med mikrofoner stiller deg. Spørsmål der. Andrew Krollen, jeg klarer ikke å la være å spørre deg om det du ikke ville si noe om. Nettopp dette med Norge. Vi er jo i en utfordrende fase med Nordpolen, han er slags som åpner seg, iskanten og alt det her. Kan ikke du bare gi denne fine lille lukkede forsamling? Kanskje det blir streamet, men si noe hva du synes om dette. Det hadde vært veldig spennende. Takk. Ja, altså, jeg følger jo med på sånne hovedtrekk også i norsk debatt. Og da i det siste året så har det vært et par temaer som har på en måte vært, altså stått sentralt, og som mange har forholdt seg til og avventet utviklingen på. Og det ene er oljefondet, altså pensjonsfondet vårt, og dette med investeringer eller ikke fortsatt i ulike typer fossile brensler. Det er den ene saken som også folk ute i verden følger med på og lurer på. Hva skjer i Norge? Hva blir resultatet av den analysen som nå foregår omkring dette? Og det er koblet opp til at man selvfølgelig i mange år har vært klar over nyansene mellom bruk av kull, og særlig kull og gass. Så ligger olje litt nærmere kull, men ligger midt inne i det løpet.
Og den problemstillingen da, kan man, når politikken ikke funker, og landene ikke klarer å bli enige, hva kan man da alternativt gjøre som investorer, eller som vanlige borgere? Og da er det den fokuset som har vært på hva gjør vi for å stoppe utviklingen, investeringene, i hele det fossile bildet. Det er den ene saken som det siste året eller halvannet har opptatt stadig flere. Så er det mer, og det er klart fordi vi har et av de største fond, kanskje det største fond i verden, så er det, og Norge har en fremtredende rolle i klimaforhandlingene, så er mange opptatt av hva skjer i Norge. Og dette er ikke ferdig utviklet, det er kommet en innstilling, men den er ikke bearbeidet enda, og vi har ikke fått de politiske utspillene enda. Arbeiderpartiets landsmøte ligger foran oss også. Du har mange politiske prosesser som knytter seg opp til mye av det du spør om. Så har vi konsesjonsrunden og iskanten. Jeg har da de siste par ukene sett den debatten som har vært om det. Og jeg har også sett hvordan miljøvernministeren svarte i går i en av avisene på kritikk. Og jeg må bare innrømme at jeg synes at miljøvernministerens svar var relativt ryddig og ordentlig. Altså poenget er, det er politiske myndigheter, regjering, storting, politiske partier som skal ta stilling til hvilke konsesjoner man velger å gi, og hvilke løp man legger. Men en debatt om at det er galt å justere. Hvor har du 30% av tiden i april? Hvor går iskanten? Jeg liker at alle ting er saklige og ryddige og kunnskapsbaserte. Og det, i politikk så er det jo slik at ofte blir det søkt bevisst blandet sammen. Og alle som driver med politikk forstår hvorfor. Fordi alt kan brukes til å komme frem med et poeng. Men de som sitter og har ansvaret da for å ta stilling til helheten, de må jo ikke la seg forvirre av en sånn debatt. Hva vi velger å gjøre, regjering og storting, velger å gjøre når det gjelder de fremtidige tildelinger her, det er et ansvar for en helhet og en avveining mellom miljø, bærekraftig utvikling, og hva som er rimelig og ryddig begrunnet når det gjelder en videreføring av norsk olje- og gassutvikling. Sånn at for meg er det lett i begge disse, både petroleumsfondet, jeg vil gjerne vite hva politiske myndigheter nå totalt sett kommer til, inkludert kullet på Svalbard, og det er mange kompliserte temaer. Og det andre, dette med iskanten, det opprører i hvert fall ikke meg, at man justerer grensene etter de faktiske klimaendringene og det faktum at isen har flyttet seg. For meg er det en del av beskrivelsen av virkeligheten. Og, by the way, så viser det jo hvor alvorlig det er og hvor mye som har skjedd siden sist. Siden forrige gjennomgang av hvor denne iskanten gikk, så har man altså hatt så mange forvarme år at isen har flyttet seg ganske betraktelig. Det var bare noen refleksjoner omkring det jeg har observert omkring det, og det jeg da avventer. Og når jeg sa Arbeiderpartiets landsmøte, så er det fordi programprosessene i det største opposisjonspartiet er viktige, og de vedtak som da kommer på Arbeiderpartiets landsmøte spiller inn i det klima og det situasjon man har i Stortinget i vår, når flere store saker skal behandles, inkludert norske posisjoner inn mot klimaforhandlingene, og den som skal være inne før 1. mars. Det er litt tidlig for Arbeiderpartiets landsmøte, men tenkningen må jo skje parallelt mens den debatten går også. Så det er mange viktige saker som skal passere Stortinget i vår, og som jeg kommer til å følge nøye med i. Et kort siste spørsmål, Eva Bratton, du har bedt om mikrofonen. Kort, for vi skal prøve om tid.
å høre deg snakke positivt og optimistisk. Og mitt spørsmål til deg om på løpet av disse 20 årene, mer enn 20 årene som har gått siden Rio, har det vært veldig mange dommedagsprofetier. Det er allerede for sent, det kommer ikke til å gå, alt er tapt. Har dette virket negativt? Har det virket mot sin hensikt? Jeg tror det er veldig vanskelig å ta en vekt, og så balansere ut og finne ut hva er det som har hatt pluss og minus virkning totalt sett. Det er veldig vanskelig, men spørsmålet er jo sentralt. Men jeg tror ingen av oss kan vite svaret egentlig. Fordi at det er jo slik at alle de som da kaster seg inn og bruker tid og krefter på å fortelle hvor viktig dette er, og hvor ille det er at vi ikke har kommet lenger. De bidrar jo i hvert fall til å holde debatten på dagsorden. Men samtidig, hver gang jeg hører et positivt innspill, for eksempel fra store internasjonale firmaer, eller små grupper som har funnet en ny løsning, en ny teknologi, noe som kan brukes, særlig på energifeltet har dette vært veldig spennende, så er det oppløftende. Og jeg merker at andre også blir oppløft, ikke bare jeg. I New York i september så var det interessant i det store samlingsmøtet av business-sektoren og finanssektoren som jeg var med på, hvor det var mange, så enda flere enn et år eller to før, som forlangte regelverk. Som forlangte at flere land var villige til å nå lage en avtale som gjorde at industrien og forretningslivet visste hva de hadde å holde seg til. For de visste, det kommer til å skje ting, vi må gjøre noe, vi er nødt til å forandre oppleggene våre, vi må ha fornybare, de var lei av at politikerne ikke klarte å ta beslutninger. Og de kom med positive forklaringer på hva de har gjort allerede, uavhengig av hva verden greier å komme fram til, for de skjønner at investeringene i fremtiden kan ikke være investeringene i kull og olje og andre ting som gjør at dette blir enda verre. Altså å drive fortsatt i de gamle trendene utelukkende. Det var veldig positivt å være med på det møtet, og alle var jo selvfølgelig påvirket av marsjen i New Yorks gater, som jeg og Mary Robinson og andre var med på, som en annen eldre forresten. Men det mest positive var å få høre eksempler fra en rekke, blant annet Pullman fra Unilever, om hva de allerede gjør og har gjort for å snu produksjonssystemene og salgssystemene sine i mer bærekraftig retning. Så jeg kan ikke svare reelt hva er. Men hvis vi ikke hadde hatt noen som kom med positive budskap og som gjorde noe positivt mens all pessimismen pågikk, så tror jeg det hadde virket negativt, totalt sett. Det er veldig viktig å få fram det positive. Og rose de som faktisk har skritt fremover. Og land som gjør ting som man kanskje ikke kunne forvente. Sånn som at enkelte utviklingsland nå faktisk melder seg og betaler penger til det grønne fondet. Det sier noe om at det ikke bare er pessimisme det er grunnlag for. Ja. Tusen takk for interessant foredrag.